Hei sånn! Hva er det du sier? Dagbladet lanserer YouTube-kanal og søker gaming-interesserte innholdsprodusenter som kan levere innhold til kanalen din selv? Nei, men da har du kommet til rett sted! Len deg tilbake, så skal jeg fortelle litt om meg selv. Mitt navn er Christopher Robin, og jeg er født samme år som vår kjære konge ble konge. Siden jeg har Bart, så er det mange som sier at jeg ligner litt på Super Mario, men selv så synes jeg at jeg ligner litt mer på han i Narcos. Som du ser bak meg, så kan jeg lett kategorisere som over gjennomsnittet gaming-interessert. Og for å gjøre denne videoen litt mer interessant, så tenkte jeg at jeg skulle spille et spill som er kanskje et av mine favorittspill, nemlig fjorårets Zelda Breath of the Wild. Wow! Grunnen til at jeg har lyst til å spille Zelda nå er jo på grunn av én ting. Den er her! Woho! Det er klassisk Zelda, dette her. Nei, men seriøst. Zelda er uten tvil min favorittserie, og... nei, nå gikk jeg tom for bensin! Den Guardianen der prøver å yppe med meg, det kan han angre på. Det kan han angre på! Lett. Lett! Grunnen til at jeg har lyst til å spille Zelda er fordi at det er min favorittspillserie. Jeg er jo veldig Nintendo-fanboy, det må jeg bare innrømme meg en gang. Vokste opp med Nintendo-konsolen. Min aller første spillkonsol fikk jeg som 4-åring på julaften. Det var Super Nintendo, og siden den gang så har jeg vel egentlig alltid visst at jeg har lyst til å jobbe med noe innenfor spill. Sammen med den spillkonsolen så fikk jeg Mario, Super Mario All-Stars, og så Zelda Link to the Past. Bestefaren min, han var jo kanskje like gira som med på å få spilt det, så han satt på siden med ordbok og oversatte engelsken som var på Zelda. Nå er det kaos her, Nei! Nei! Han er på død her! Et liv igjen! Skal vi se, vi må hive i oss noe mat her, fordi at vi kan ikke gå rundt med så lite liv. Det er litt for farlig. Hvor skal vi gå hen da? Jeg går bare, så ser jeg hvor beina fører meg. Nå bor jeg i Oslo, og har seriøst drømmejobben. Jeg jobber i et spillselskap som spilldesigner, eller 2D-artist. Så jobben min går ut på å sitte og tegne bakgrunnet, designe ting som skal være i spillet. Men jeg driver også å lage YouTube-videoer på fritida. Det er jo en veldig gøy hobby, synes jeg, å ha på siden. Altså for cirka et og et halvt år siden så begynte jeg YouTube-kanalen min som heter Retrospill. Og siden jeg startet da, så har jeg lastet opp video jevnlig. Det er sjeldent jeg spiller spill som er yngre enn 20 år, for å si. Men det er veldig mye Nintendo. Hvis jeg spiller noe nytt nå, så er det ofte Nintendo-ting. Den kanalen er på en måte sånn, den skal på en måte dekke behovet for nisjen på YouTube som ikke ser på Minecraft eller Fortnite eller GTA. På kanalen min så kan du finne masse eksempler på min frykt løshet, min tålmodighet, og så hvor lett er å prate med. Altså, når du snakker med meg, så hender det ofte at man havner inn i dype samtaler. Hvorfor er den ene pungen litt lenger ned? Nei, hvorfor er den steinen litt lenger ned? Oi, er det en cork side jeg ikke har tatt? Og så har jeg nesten ingen pile. Perfekt. Nei, nå bommer jeg. Nå bommer jeg på denne. Ja, vet du hva? Jeg tar også bare og markerer på kartet at her er den korrektsid, og så kommer jeg tilbake igjen her en annen gang. Det spillet her er så fantastisk. Det første jeg gjorde da jeg begynte å spille dette her, var å fjerne kartet. Fordi at alt som du ser rundt deg fører dette, det er ikke sånn at du trenger kartet for å orientere deg. I motsetning til andre moderne open world-spill, så er det ikke masse ikoner rundt på kartet, og så det liksom føles som at jeg utforsker, og når jeg finner noe, så er det jeg som har funnet det. Det er ikke et ikon på kartet som har vist deg. Her borte er det noe! Dette her har jeg snakket mye om i min oppsummeringsvideo av året 2017. Det var en video jeg brukte veldig lang tid på. Høydepunktene fra spillåret da, både, eller høydepunkt og lavpunkt. Gjerne sjekk ut den videoen. Husk også å snakke med foreldrene mine før du ser på den videoen, for du kan være litt sånn stygt språk der. Jeg lager spill, jeg spiller spill, jeg lager video om spill. Alt handler om spill i mitt liv. Det har bare kommet positive ting ut av YouTube-kanalen. Jeg har blitt kjent med mange nye folk, jeg har lært mye nytt. Nå som jeg så Dagbladet trengte folk til sin YouTube-kanal, og dette her var en deltidsjobb som passer perfekt for meg, fordi at jeg allerede har en ganske fleksibel jobb, jeg har hjemmekontor og sånt. Jeg sitter jo på fritiden min og lager videoer ellers uansett. Som dere sier i denne søknadsvideoen, så er spill kultur, og kultur er variert, og det er viktig å vise frem hva gaming er for noe. Det er ikke bare skytespill, videospill er en form for kunst, og jeg har lyst til å være med på å fremme det og vise
vise hva dette mediet han gjør. Videospill handler mye om å ha det gøy. Det er ikke bare sånn pretensier som, spill er kunst. Det er jo meningen at man kan bli underholdt. De fleste AAA-spill er jo laget for å underholde og treffe en størst mulig gruppe. De oppmuntrer spilleren til å utforske og eksperimentere med kontrollene og prøve å finne ut av gøye ting selv. Sånn som med dette spillet her, så er det mye kult man kan gjøre med fysikkontoren. Og nå kommer jeg på en ting som jeg har veldig lyst til å prøve å gjøre, og dette her har ikke jeg testet før, så kan det kan være at det går rett i dass. Det man kan gjøre her er å lage en egen flymaskin. Hvis du ser på denne videoen her, så regner jeg jo nesten. Nei! Slutt å skyte meg! Jeg regner jo nesten med at du som ser på denne videoen her, sett dette trikset før, men jeg har aldri prøvd det selv, så skal vi se om jeg får det til. Det første jeg har nødt til å gjøre er å finne en sånn vogn. Ok, nå har jeg fått tatt og frakta vogna til dit jeg har lyst til å ha den. Det var noe sånt her man skulle gjøre. Så, Her går bra. Dette går faktisk overraskende bra. Dette går faktisk vel. Ok. Vi prøver igjen. Jeg legger den oppi her. Jeg er livredd for at jeg skal krasje bort i en av de der eksplosivene. Det hadde ikke vært særlig gøy. Jeg gjør dette her med motion controller. Jeg lurer på, jeg føler at det er lettere. Nå føler jeg at jeg står i en perfekt posisjon her. Nei, ikke ut i vannet! Dette går bra. Nei! Nei! Det er bare ett forsøk igjen. Litt kjedelig hvis jeg ikke får ta dette her nå, men vi prøver. Han beveger seg så. Nei, ikke skri! Yes! Nå var jeg redd for at han ble ødelagt. Jeg skjønner ikke helt hvilken vei jeg skal dra joysticken, fordi at med en gang jeg begynner å scanne den, så flyr han jo alle veier. Han kommer seg over. Oi, slutt å plage meg. Hvem der? Der. Vi kan ikke ha noen som driver og forstyrrer oss her. Dette er kanskje det vanskeligste i hele spillet. Dette krever masse konsentrasjon. Jeg klarer det! Jeg klarer det ikke! Jeg må bare avslutte med å si tusen takk for at du så hele denne videoen her, og så vil jeg bare si, jeg håper at du ble underholdt, og at du har lyst til å se mer. Dette er som sagt en jobb som jeg tror hadde passet meg perfekt. Og det er bare å ta kontakt med meg hvis dere er interessert i å samarbeide med meg. Jeg har lagd masse forskjellige typer videoer på kanalene. Dere kan jo for eksempel sjekke ut høydepunktet fra en serie som jeg lagde sammen med min søster, da vi spillet Super Mario 64. Men jeg setter uansett veldig stor pris på at du så på dette her. Ha det bra!